fragrance er en duft liksom, det ikke en stank. En slags følelse av at power rundt deg, men ikke så veldig uttrykt da. Det bare ligger og ulmer et eller annet sted liksom. Så litt kanskje den feelingen jeg har forsøkt å gjenskape I noen av verkene. Hører, når den starter opp så hører du. Ja. Vet du? Stort sett så hører man ikke hvis man over liksom 20 til 22. Hvis man under, så den jævlig irriterende, den lyden, så man orker ikke å oppholde seg der lenge. Så det en måte for å forhindre ungdom fra å samles, da. Så det på en måte en typisk sånn eksempel på typisk sånn svak makt, liksom. Men som allikevel har en ganske sånn der utrivelig, undertrykkende tone. Dette speilet en kopi av en type speil som ble satt ut på T-banen I Tokyo for å... for å forhindre en sånn selvmordsbølge der. Det var en teori om at dersom man så seg selv I speilet, så var man mindre... så var det mindre sannsynlig at man kom til å gjennomføre selvmordet. Alt jeg gjør basert på funnet materiale, sånn at hvis jeg ikke hadde funnet disse I sort-hvit noen sted, så hadde jeg ikke laget de I sort-hvit. Men de da faktisk basert på, også fra Japan faktisk, noen som jeg så som var I sort-hvit. Tematisk det også en slags sånn, et forhold til minimalismen, I og med at det, de materialene de brukte var de materialene som lå rundt I et slags utrom den gang, ikke sant? Det var sånn tømmesviller fra jernbanen og den type sånn, til oversmateriale fra industrien den gang. Flagget på en måte et slags sånn, kanskje nesten sånn kjerneobjekt I forhold til den dynamikken som jeg ofte arbeider med. Da. På en måte et sånn ganske vittig forhold mellom et flagg og et maleri. Da. At flagget på en måte den ment å være I hvert fall en veldig liksom, direkte uttrykk for en eller annen overbevisning. Så blir det da tatt tilbake og inn I et museum der det på en måte nesten blir til et maleri på en måte igjen. Det jo en estetikk her, og den estetikken på noen vis litt sånn knyttet opp mot min personlige estetikk. Det refererer til for eksempel fotokopier, fanziner, typ sånn billig redistribusjon da, som har med liksom 70-tals punkkultur og sånn å gjøre, men kanskje også I forhold til det som Buchla kaller det aesthetics of administration, maskinskrevne dokumenter, sort-hvitt fotografier, skjemaer, den type ting da. Når jeg lager nye verk til en utstilling, så tenker jeg alltid at hele utstillingen skal fungere som en stor installasjon. Så da ble det ganske tidlig klart for meg at jeg mente at arkitekturen måtte liksom være en del av selve installasjonen, at man måtte gjøre verk som spilte opp mot den arkitekturen som var her. Det fra den første Dirty Harry-filmen, så en sånn størrelsen alt på en måte igjen bare en til en. Og det også med på å gjøre om dette rommet til et rom som ligger sånn og vipper mellom å være et inne- og et uterom. Da. Så det en scene der skurken en sånn snikskytter, og han skyter på noen som på tak, og de ved siden av liksom, denne. Og så skyter han ut noen av de bokstavene, og noen av liksom, lesningene at det med på å sette opp ham som en virkelig ond karakter. Da. Det forholdet mellom individualitet og solidaritet, for å si det sånn, ganske ekstremt I USA, da, mer enn de fleste andre land. Sånn at hvis man skal bruke et sted eller en type kultur som en case study I forhold til de tingene jeg vil snakke om, så kanskje USA et naturlig sted å henvende seg til. Og jeg kom dit fra Norge, og den forskjellen mellom en type sånn orientering mot et samfunn som man har I Norge, og den man har eller ikke har I USA, ganske stor. Så for meg så det også en slags sånn personlig aspekt ved det. Det to masker av Bill Clinton og Richard Nixon, som blitt brukt I et bankran I USA. Et bilde som på en måte beskriver en sånn måte å forholde seg til autoritet på, eller en måte å liksom spille og leke med autoritet. Liksom. Det var en gruppe som heter White Aryan Army, som ranet banker for å bruke pengene til en type sånn propaganda for liksom, white power. Men som ble oppløst da lederen av gruppen ble arrestert for prostitusjon, utkledd som en kvinne. Jeg mener det en ganske viktig del av kunsten mitt, at den på en måte setter opp et type sånn paranoid vokabular. Da. At det på en måte en slags historie som fortalt av en paranoid forteller, på en måte. Så det klart, den måten å ta alle symboler på, og så gjøre de til en slags representasson for makt eller undertrykkelse, jo kanskje betegnende for en type paranoid verdensanskuelse. Ja.